Hei! I dag skal vi øve på å skrive jobbsøknad til Accenture, som er et regnskapsfirma. Vi skal bruke Google Dokumenter. Google Dokumenter kan vi bruke til å skrive brev, å skrive CV, eller skrive oppgaver, lekser til skolen. Når vi skal bruke Google Dokumenter, trykker vi på ikonet med mange firkanter, hvor vi finner Google Apper. Apper er forskjellige programmer. Her har vi forskjellige programmer, og i dag skal vi bruke Dokumenter. Vi klikker på Dokumenter. Når vi skal lage et nytt dokument, trykker vi på pluss. Nå står det øverst på venstre side dokument uten navn. Så vi skal gi navn til dokumentet, sånn at vi kan finne det igjen. Så vi klikker der oppe og tar bort det som står med å trykke backspace. Og vi skriver jobbsøknad Accenture. Og trykker enter. Så klikker vi der vi skal skrive, og begynner å skrive. Vi skriver «Hei, jeg er 38 år og kommer fra Tyrkia. Jeg har bachelor i regnskap og har jobbet som regnskapsfører i 10 år. Nå har jeg presentert meg selv litt. Jeg forteller hvem jeg er, hvor jeg kommer fra, og hva jeg har studert og jobbet med. Så vil jeg ha litt mellomrom, så jeg trykker på Enter 2 ganger. Jeg har jobbet med lønn i et stort firma. Her har jeg skrevet om erfaringen min. Erfaring betyr det jeg har gjort før, det jeg har gjort lenge, det som jeg kan. Jeg har jobbet med lønn i et stort firma. Jeg vil ha mellomrom igjen, så jeg trykker Enter 2 ganger. Så fortsetter jeg. Jeg er ikke autorisert regnskapsfører, men jeg ønsker å bli det. Mange regnskapsfirma spør etter autorisert regnskapsfører. I Norge er det at staten har godkjent deg som regnskapsfører. Mange utdanninger i Norge har forskjellige godkjenninger, så selv om du har utdanning fra utlandet, må du få godkjenning i Norge. Jeg trykker på Enter 2 ganger for å få mellomrom. Så skriver jeg på fritiden liker jeg å gå tur med hunden min. På fritiden liker jeg å gå tur med hunden min. Det er lurt å skrive litt mer informasjon om deg selv, sånn at arbeidsgiver, den som trenger noen til å jobbe, blir litt kjent med deg. Så trykker jeg Enter 2 ganger for å få avstand, og skriver vennlig hilsen, og da skriver du ditt navn. Mitt navn er Ingrid, men du kan skrive ditt navn. For eksempel Mohammed, eller Fatima, eller Tekle, eller hva du heter.